Skulle håper jeg har begynt, skal vi se. Den her er det. Sånn, nå skal det straks være lyd inn, for nå lyser den grønt. Der. Der er det lyd i hvert fall. Sånn. Yes. Der er lørdagskveld. Lørdagskveldene mine ble brukt til helt andre ting før i tiden, men heldigvis er det lenge siden. Det er et svagt minne. Svagt minne. Og så, det blir sterkt i forhold til den her sangen som vi sang nå. Og egentlig, den er jo egentlig en som heter Atlanta Johnson, som skriver den her, eller som synger den her, om Guds trofasthet. Og jeg husker første gangen jeg hørte den, så, og du som er hjemme, du vet sikkert ikke hva vi snakker om, men det er samme, vi får bare følge med. Dette her med at man bekjenner at Gud har alltid vært trofast. Og jeg kjente med en gang, akkurat når jeg hørte den første gang, så kjente han provoserte meg. For jeg tenkte, ja, men jeg har jo en historie. Liksom, den her, kan jeg være enig og si, kan jeg synge det her? Og så bekjenner jeg at du har alltid vært trofast. Jeg kjente for at man kan ikke bare synge for å synge. Jeg synger ikke for å synge. Jeg må mene det jeg synger. Og jeg må stå bak det jeg synger, fordi at jeg synger til en Gud som faktisk tar imot vår lovsang, som hører hva vi synger. Og jeg har ikke lyst til å synge ting jeg ikke er teologisk enig i. Jeg er skikkelig skeptiker. Men i hvert fall så tenkte jeg, kan jeg synge det? Du har alltid vært trofast. Og så måtte jeg gå dypt, så tenkte jeg, ja. Ja. Han som dro meg ut av mors liv. Fødselen min var dramatisk, jeg skal ikke fortelle om den, for vi er ikke på fødestua. Men det var ganske dramatisk. Gud med sine hender dro meg ut. Det står om det i Bibelen også. Hvordan han gjennom det, jeg overlevde en fødsel jeg ikke skulle ha overlevd i det hele tatt. Jeg skulle ikke vært her. Og så begynner jeg å se liksom gjennom det ene etter det andre oppimellom. Jeg skulle ikke, men Gud har vært trofast. Og faktisk så kunne jeg tenke på takknemligheten at gjennom alt, uansett, så har han alltid vært trofast. Og det å grunne på det, at i alle ting så har han vært der, og det er ikke sånn at jeg har vært spart for alt, men han har vært. Han har vært i hvert, hele veien så har han vært der, og gitt styrke og kraft til å gå igjennom, og igjennom, og igjennom. Så jeg kjenner liksom akkurat, og så har jeg jo snakket om det at, jeg har tenkt på det at, når jeg er oppe i nord, så er det jo veldig, så tenker jeg, hvorfor synger alle dere på bokmål? Jeg nevnte det før i dag, at hvorfor synger dere på bokmål her oppe? Det er liksom denne dialekten som er her oppe, og den er jo ganske variert, akkurat som man er sørpå. Der har vi også forskjellige dialekter for nøtten for hver eneste dalsøk. Og du kan, hvis du er der ifra, så kan du fint høre hvor vi kommer ifra, sånn cirka, på dialekter. Men her oppe så er det dialekter som virkelig fortjener å ha toner til, og ikke bare i kulturarrangementer, men faktisk i vår lovprisning, i våre sanger. Så jeg håper det er flere som fortsetter å sette sitt preg på sin dialekt og gjøre musikken til sin. Og så får folk lære seg at det er forskjellige variasjoner av disse sangene. Du har alltid vært trofast. Jeg skal ikke forsøke meg på engang å leke at jeg kan dialekta deres, men det hender noen ganger jeg har vært sammen med dere at jeg til og med drømmer. Det er veldig mange av dere og den måten dere snakker på som er i drømmene mine. Gud har enda ikke kommet til å snakke til meg på den dialekta, så foreløpig er jeg safe. Han snakker til meg på den dialekta jeg har vokst opp i. Jeg er jo da det som heter Vestfossing. Jeg er fra Vestfossen, og vi sa aldri Vestfossen, vi sa Vestfossen. Der drar de sammen alle ord, det er å ville være med. Altså det er liksom sånne vi drar sammen alle ordene, veldig merkelig dialekt egentlig. Og også veldig mye rare ord, akkurat som drar her oppe. Og jeg husker en gang som
Jeg vet ikke om du husker det, Gid, men du var med hjem til meg sørpå, og da bodde yngstejenta mi hjemme. Og unge tenåringer og så videre, nå er jeg 21 da, men da, de snakker veldig fort. Det er som å høre erter som triller ut av en pose. Det er helt... Altså, det er helt... Det går kjempefort. Og jeg er jo da justert på det at jeg har folk i min nærhet som snakker så fort. Men når jeg snakker med henne, så snakker jeg like fort. Og det går i ett på vår dialekt. Og jeg husker i hodet, du bare ristet på hodet, bare der, jeg skjønner ingenting. Det bare, det går så fort, jeg får ikke med meg, jeg skjønner ikke. Og det her, oftest har vi så mye vi prøver å si, og så mye vi ønsker å kommunisere på våre måter. Men det som er vesentlig er jo ikke bare at vi får uttrykt oss på vår måte, men det er faktisk at mottaker får tak i det vi prøver å formidle. Sant? Og jeg har prøvd å se på sånne ting, men at jeg ser på opptaket av meg selv, og det er ikke fordi at jeg digger det så veldig, men jeg tenker, Sofie, hvorfor snakker du så fort? Kan du ta en pause innimellom? Kan du la folk få puste? Altså, tenke litt over, for jeg ønsker å formidle det jeg har på innsida. Jeg ønsker at du skal få tak i det. Jeg tenker, når du vitner, når du forteller, når du snakker med mennesker om din tro eller hva det er, så du ønsker at de skal få ta imot det du sier. Og jeg var et sted, og der var det et menneske som begynte å slenge i samtalen, begynte å slenge masse fremmedord i fanget på meg. Og skulle liksom briljere og imponere, og jeg kan veldig mange fremmedord. Men deriblant også var hebraiske ord og grunntekst og ditt og datt, og lurte på det ene og lurte på det andre, og skulle liksom flashe litt da. For at jeg liksom skulle bli litt imponert og føle meg trekt opp til å bruke det samme språket. Og så kjente jeg at nei, vi får snakke så folk forstår. Som troende så har vi veldig mye kanonspråk også, som vi kaller det, og jeg tror det er viktig at vi ikke dropper vår åndelige dialekt, men at vi forklarer folk hva det betyr, sånn at de får del i vår rikdom i ord. Jeg har en periode hvor jeg lot meg fascinere av dette ordet retorikk. Mange av dere vet hva retorikk er. Det er altså læren om å overtale med ord. Og retorikk har blitt brukt veldig mye i talekunsten av våre politikere, av ledere av forskjellige ting og tang for å styre oss. Og det blir brukt bevisst. Og det er ikke noe jeg er på en sånn konspirasjonsteori-greie, altså det er ikke der. Men vi må være klare over det at ord skaper, ikke sant, som du ble vittnet om her, dette her med at den som taler, han taler som Guds ord, og som taler ordet utover livet sitt og omstendighetene, sant? Og du vet at dette med å tale skal man være veldig forsiktig med når man, så som det jeg gjør nå, for eksempel, jeg skal stå til ansvar for Herren, ikke for dere, for det jeg formidler, utifra det jeg selv kan. Og jeg synes det er så spennende fordi at retorikk det består jo av etos, patos og logos, så det handler om rett og slett altså forskjellige settinger på hvordan man kan formidle ting på en måte som gjør at folk anser det man sier som noe som man virkelig skal høre på. Det ene er for eksempel jeg kan flashe med bakgrunnen, ikke sant? Jeg har studert Bibelen, jeg har så mange kurs, bibelskoler, diplomer, bla bla bla, og så blir jeg plutselig mer troverdig i dine ører. Altså jeg kan ha så mye fantastiske diplomer på veggen, jeg hjelper ikke det, betyr ikke at jeg kan det. Men du blir blendet, tenker jeg må jo høre på henne. Jeg kan appellere til dine følelser og din fornuft, det er retorikk. Jeg kan gjøre deg empatisk, jeg kan gjøre deg sånn at det liksom, ja, men og så, det finnes så mye metoder, men det som er viktig er at vi faktisk er bånd ærlige
eller sånne ting som at, vet du hva, dette får jeg ikke til. Eller, dette får jeg til. Altså at man faktisk er veldig ærlig, at vi ikke har masse fine talekunster på ting. Men samtidig så har vi det at når vi har ordet og ånden, så får det en vekt, en myndighet og en autoritet når det tales fra hjertet, fra det innerste, der hvor det virkelig har fått lov til å gjøre seg sterkt. Og det jeg har lyst til å snakke om, det er egentlig litt på linje med noe av det som faktisk har kommet opp tidligere, altså nå i forbindelse med både vitnesbyrdet som var først, og i de sangene som er valgt. Og det er dette spørsmålet, hvor stor Gud har du? Hvor stor er din Gud? For den sangen, How Great Is Our God? Har du hørt det? Egentlig sånn, altså den er jo behandlet på norsk, så hvor stor er din Gud? Og jeg synes det er et veldig relevant spørsmål å stille. Hvor stor Gud har du? Hvor stor er din Gud? Er han på den størrelsen at du kan putte han i baklomma og si at, ja, jeg tar deg fram neste jul? Hvor stor er han i forhold til den problemstillingen du står i? Mange de bekjenner at de har djevelen er ute etter meg. De bekjenner at ja, han har tatt over familien, han har gjort det, han har gjort det, og han har stjert helsa mi og alt dette her, det bekjenner de. Og det, jeg skjønner tanken. Men hvor stor Gud har du? Det å faktisk å grunne på ordet, og finne ut hvor stor er Gud. For det er sånn, du skal ikke fortelle Gud hvor stort problemet ditt er. Har du hørt den? Du skal fortelle problemet ditt hvor stor Gud er. Denne veien å snu ting og faktisk ha fokus på det. Vi er faktisk skjult i Kristus, i Gud. Vi er nye skapninger. Vi er faktisk en mennesker som har mottatt Guds rike på innsida. Vi har, med ham, så har vi all makt med ham. Hvor stor er den Gud som har valgt å gjøre seg så liten at han har flyttet inn i deg og meg? Han er så allmektig. Han er universets Herre. Nå bruker jeg ord til å appellere til din åndelige intelligens, rett og slett, at han, hvor stor er din Gud? Er han noe du kan putte inn i en teologisk avhandling? Kan han puttes mellom to permer i en bok? Kan han puttes inn i min erfaring? Kan han passer ikke inn. For han er større enn det, han er over det, han er høyere enn det. Uansett hva jeg føler, uansett hva jeg tenker, uansett hva jeg erfarer, så er Gud alltid over det. Det kan vi være enige om. Men veldig mange, de oppfører seg som om vi har liksom en kjempedemon, en djevel med hode, hale og alt mulig, som bare står over oss, bare råder, og liksom, vi kommer ikke opp til himmelen, og bønnene de når bare opp til taket. Det er noe som er litt ruskende skjernt her. Det stemmer ikke med skriften. Så, hvor stor er egentlig din Gud? Skjønt? Vi vet at han er skaperen. Det står jo at han har hele universet mellom sine fingertupper. Han er svær. Han er svær. Hele universet kan ikke på en måte uttrykke og romme noe mer enn bare små glimt av hvem han er. Jeg synes det på en måte med bevisstgjøring, ja, men jeg tør ikke å gå ut, og jeg tør ikke å gjøre det. Hvor stor Gud har du? Hvor stor er han? Og jeg tenker altså, han må bli større
for hjertet etter hvert som åra går. Så må han bli så stor at jeg og meg og mitt overdøves fullstendig. Så ok. Vi har, vi skal slå opp etterpå, men vi har, jeg bare notert meg noen sånne greier her. Så vi, i går så var vi så vidt innom Første Mosebok. Og i Første Mosebok så står det faktisk at Gud åpnet munnen og talte. Og så bare Gud åpner munnen og sier ett, så bare, så Gud sa, la det bli lys. Oi, hva skjedde? Det var ikke sånn at det plutselig så var det som en pittelite sånn der telus som bare kom borti. Altså, den krafta som er i det når Gud taler, den enorme, den buldrende røsten, alt det, dette som må bøye seg, dette som må endres, dette som må, når Gud taler sitt ord utover en situasjon, utover hva Gud talte, og fjellene flytta seg, himmelvelvingen, alt dette her, alle disse tingene, bare ved at den Gud som vi tror på, som har valgt å flytte inn i oss, når vi faktisk forstår hvor stor Gud vi har, og lar det falle ifra vår intelligens og ned i hjertet. Så la meg minne deg på. Den brennende tornebusken. Er det mulig? Hva slags Gud er det? Jeg hadde kanskje tenkt det at nei, Gud er ikke sånn. Han, hvorfor skulle han gjøre det? Det har jeg ikke lest om før. Det står ikke i noen skrifter, han kjørte med vittespill om det er det en ranglære tro. Gud er fullt ut i stand til å gjøre på tvers av det vi tenker, det vi mener om hva som er riktig eller gærent. Gud er fullt ut i stand til å komme og presentere seg i en brennende busk for å møte en eneste person. En busk som ikke brenner opp. En hellig og rein ild. Denne Gud er han som har flyttet inn hos deg. Denne samme Jesus, altså. Ikke sant? Derfor jeg skulle bare si Gud nå, ja. Du skjønner at Gud og Jesus er samme, sant? Han som åpenbarte seg i en ildstøtte om natta, og en skystøtte om dagen. Dette er din Gud. Dette er vår Gud. Han som er villig til å lede et folk ut i ørkenen, som er et gjenstridig folk, et kramlete folk, et folk som ikke har lyst til å gjøre, men de bare, vi liker ikke denne maten, vi liker ikke det, vi. Og Gud i sin storhet og i sin nåde, han leder dem fysisk og synlig, både om natta og om dagen. Denne Gud er det jeg tror på. Han er i går og i dag den samme, til evig tid, sant? Han har ikke forandret seg. Han er ikke forandret. Det er akkurat den samme Gud, fortsatt. Den Gud som er i stand til å lede et kramlete gjenstridig folk gjennom ørkene, det er den samme Gud som greier å håndtere deg og meg og vår kramling. Han er fullt ut i stand til å lede oss. Den samme Gud. For ikke å snakke om det røde havet delte seg. Nei, noen ganger jeg står overfor et eller annet som jeg bare kjenner jeg meg så maktesløs, så sier jeg, Gud, du er den samme som delte Rødehavet. Du er den samme i dag. Du er min Gud. Den Gud som delte Rødehavet, så de tørrskodde igjennom. Er du klar over, det er ikke et søledam. Det er ikke et pittelite. Det er massive krefter hvor Gud selv kommer. Og han deler dette havet så det står opp på hver side, og de går tørrskodde igjennom. For sitt folk, hvor stor er vår Gud? Hva han er i stand til, hva som er mulig? Hvis vi bare løfter blikket og tenker, altså, alle disse her greiene med at nei, ofte jeg surer på meg, og jeg blir forfulgt, og jeg har ikke betalt regningene. Hva er det for Gud? Altså, han bryr seg om det. Det er ikke noe problem for ham. Vi kan feste vår lit og vår tillit til en Gud som er mektig, som er i stand til å gjøre langt utover det vi forstår og ber om. Disse tingene har vi skriftlig. Hvor stor Gud vi har. Av en tilfelle
tilfellet hvor Moses, han selvfølgelig på tiltale fra Gud, så slår han på en stein, og ut av den så kommer det nok vann til å fôre flere millioner mennesker pluss husdyra deres, og det stopper ikke opp. Ja, jeg vet ikke hvor jeg skal få penger fra. Jeg vet ikke hvordan. Den Gud som kan få noe så viktig og livsviktig ut av en stein, ut av fjell, ut av, fordi at et menneske våger å tro Gud og gjøre det han ber om. Altså, jeg bare tenker, ja, ja, selvfølgelig, ja, ja, selvfølgelig. Men har vi glemt det i møte med sykdom? Har vi glemt det i møte med våre problemer? Har vi glemt det i den tiden vi står i nå? Har vi glemt hvem vi faktisk tror på? Hvem som har sagt, jeg har flyttet inn? Med den autoriteten som han har gitt. Han som har myndighet og makt, og som har absolutt alt i sin hand. Han har faktisk sagt at vi kan få lov til å bruke hans navn. Dere kan få lov til å gå i mitt navn. Jeg, den guden, som. Og de talte opp gjennom århundrene, så talte de til hverandre. De fortalte om alle hans velgjerninger. De vittna, og de var hele tiden, ved alle samlinger, alle måltider, så snakket de og gjentok alle hans velgjerninger. Den Gud som førte oss ut av Egypt, den Gud som, den, hele tiden så ser du, vitnesbyrdet var Guds velgjerninger. Sånn som vi hørte vitnesbyrdet helt i begynnelsen her, om hvordan Gud sørget for ferie, sørget for bare det at man stolte på at Gud faktisk er i stand til å svare og bryr seg om vårt ve og vel. Det er han vi snakker til. Hallo? Når vi ber. Det er han. Det er ikke bare sånn, bla, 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 bla. Altså, vi er faktisk kongelige, kongelige ett. Vi er et hellig presteskap. Vi er adskilt, satt til sides. Vi er utvalgt av han. Håndplukket av han. For å bære hans bilde, for å være hans representanter. Og han har sagt, jeg er med deg. Jeg, denne Gud, er med. Du går ikke alene. Ikke denne Gud som du kan ta fram på julaften, og ta fram til påske, og ta fram liksom litt hit og her som det passer. Vi tar den fram på søndag, og så putter vi den i baklommet resten av livet. Det er liksom ikke noe. Må Gud ved sin ånd åpenbare for oss mye mer hvem vi har med å gjøre. Skulle noe være vanskelig for ham? Skulle noe som helst? Han kan få en fot til å vokse ut. Han kan få, om du ikke har hår, så kan du gjemme for håret. Jeg vet ikke, altså, han er mirakelens Gud. Det var ikke et kunnskapsord. Det var ikke et kunnskapsord. Det var ikke et kunnskapsord. Det var bare... Bare så tenker jeg. Å nei, jeg har jo akkurat barbert meg. Liksom der, sånn. Dette kan bli vanskelig. Skal vi se. Jeg skal bare se hvorfor jeg har notert meg det her. Jeg er ikke sikker vi skal slå opp, men ikke sant, du har hørt om Jerikos murer? Flere av dere er sikkert klar over egentlig hva det var som egentlig skjedde der. Jeg skal bare sjekke hva det er jeg har, liksom, hvorfor jeg har notert meg ting her. Ja, det jeg har snakket om, dette med at han ble ledet her i 2. Mosebok 19. Men i Jeriko, vi skal ikke slå opp der, jeg har ikke tid til det, vi skal slå opp et annet sted. I Jeriko, den Gud som vi tror på, han fikk folk til å tise til. Det er et mirakel bare det. Rett og slett. Han sa at det ikke si noen ting, og så ga han beskjed om å gjøre noe som var helt merkelig. Gå rundt byen. Men hvis han hadde bedt om noe vanskelig, det hadde vært. Det var ikke vanskelig å gå rundt byen. Var ikke det? Det var jo ingen fiender der ute. Bare ta en spasertur. Sette på liksom klokka og telle skritt. Skritttellen, skal vi se. Yes. Ok, hvor langt var det rundt? Det var ganske langt. Yes, da har vi liksom dagens trimrunde. Og i tillegg så sier han veldig enkelt og lett å si at ja. Og så synes jeg at vi faktisk skal, vi sender de som kan synge først igjen.
Jeg synes de er best. Ja, men krigerne da? Skal ikke de... Nei, jeg gjør det på min måte, Sigurd. Nei, sånn skal vi gjøre det. Dere skal være stille. Hysj! Han hadde hørt hvordan de leva og jappa og pappa og klaga og styret årene. Skal du seire, så er det kanskje greit å ti still. Dere skal være stille, og Herren skal stride for dere. Jeg hadde en situasjon hvor jeg ble anklaget for noen ting, og det er liksom typisk det livet man er i. Man blir anklaget for mye rart. Og jeg visste det at dette her, det hadde ikke, jeg kunne ikke kjempe imot det hele tatt, det var ikke snakk om. Jeg hadde ikke sjans, jeg ble anklaget for ganske, ganske vonde ting. Jeg synes det var veldig vanskelig. Og jeg tenkte, jeg har lyst til å gå opp på barrikaden, og jeg skal liksom ta dem, og jeg skal si fra, og det var ikke sånn, og jeg ønsket å rettferdiggjøre meg selv, og ønsket å liksom få dementert, og jeg kjente det gikk på ryktet mitt løs, og jeg kjente at det var liksom sånn, ordentlig sånn der, Gud, nå skal vi stå på muren, nå skal vi ta dem, liksom. Jeg kjente, for jeg hadde retten på min side. Og så hører jeg denne stille visken. Du skal være stille. Og jeg skal stride for deg. Og jeg hadde så lyst til å tenke, nei, det hørte vi, Jeg hadde så lyst. Jeg var kamplysten. Jeg hadde så lyst til å stå på min rett. Og jeg hørte bare igjen, Solfjell. Jeg skal stride for deg. Altså, det står jo at dere skal være stille, og Herren skal stride for dere. Det er det det står. Og jeg tenkte, ok. Å måle dine solfrid er ikke enkelt. Men når Gud ber meg om det, så jeg tenkte, jeg skal ikke svare med et ord. Jeg venter. Jeg venter. Og den ene dagen etter den andre gikk, og den hele uka etter den andre gikk, og jeg gikk der, og jeg følte meg ydmyk, og jeg følte meg, jeg hadde så lyst til å ta igjen, jeg hadde så lyst. Og jeg visste at jeg kunne gjort det, for jeg er flink med ord. Så jeg kunne. I en rettssak eller hva som helst kunne jeg fint ha. Hatt en fin forsvarstale og sikkert minje og for den saks skyld. Men det var det at han hadde sagt akkurat det. Og plutselig, når jeg hadde fått lagt det skikkelig fra meg, og det hadde gått noen uker, så får jeg en telefon med beskjed om å komme på kontoret på dette stedet. Og jeg tenker, ok, nå. Du skal være stille, Solfrid. Jeg skal stride for deg. Jeg kommer inn på kontoret, og de sier hun får sette deg ned, og sånn vil du ha en god kaffe, og jeg tenkte, hva er dette for noe? Er det noe lurerlig? Liksom, ja. Og så var det de ville ha, tror vi hadde noe kjeks og noe greier, sånn. Jeg liksom, ja. Jeg tenkte, hva er dette for noe? Og de boka, og de skrapa, og jeg tenkte, altså til slutt så satte de seg ned, og så, ja, og du skjønner at vi må bare be om tilgivelse. Vi har gjort en forferdelig feil, og vi tar alt på vår kappe. Vi må bare legge oss flate, vi vet ikke hvordan vi kan få gjort dette godt igjen, og vi vet at dette har gjort stor skade, men du må være så snill og tilgi oss. Vi tok så feil, og dette var ikke riktig i det hele tatt, og disse tingene som vi tok faktisk, altså anklager fra folk som, vi tok det for god fisk, og vi... Det er ikke noe holder dette her, så vi bare regnvasker deg fullstendig, Solfrid, for dette er ikke. Og jeg tenkte, det var jo den beste løsningen. Framfor at jeg skulle slåss og krangle meg til en eller annen løsning og bli dette. Dette med denne Gud, som faktisk sier noen ganger, «Shhh!» For jeg er din Gud. Det er jeg som er din Gud. Skulle noe være umulig. Den Gud som svarer med ild er også din Gud. Husker du Karmel? Profeten stod der oppe, så ser han, den Gud som svarer med ild er min Gud. Og da kommer ikke Gud med et pittelite telys. Nei. Den Gud som jeg tror på, som du tror på, han som vi faktisk bekjenner som vår Herre, han kommer med så massivt nærvær at det brenner opp
alt som skal brennes opp. Og profeten får i tillegg så mye krefter at han løper ned åssida og tar livet av en haug med profeter. Og så tenker jeg på det, er det noe for kraft til? Ja, jo, faktisk. Så Gud, han gir også litt ekstra. Men Gud, han faktisk er så enorm at han briljerer i sin kraft ved én persons bønn. Én rettferdig manns bønn. Én rettferdig kvinnes bønn. Én. Gud ser etter den ene som vil anerkjenne ham som den Gud han virkelig er. Så hvor stor Gud har du, sa du? Erkjenne at Gud er Gud. Nå er den der salmen, den der Gud er Gud, om alle mann var døde, eller motsatt, eller land var øde. I hvert fall, altså, Gud er Gud. Midt i alt det du står i, så er Gud fortsatt Gud. Han er fortsatt Gud. Han er fortsatt den vi setter vår lit til. Vi kan snakke om ildovnen, vi kan snakke om løvehulen. Altså, du kan ta den ene historien etter den andre. Og den samme Gud er den Gud som frir oss ut. Som frir oss ut. Og den samme Gud vi snakker om i Salme 91, som frir deg ifra alt av farer som løser deg. Den samme Gud, hvis du setter din lit til ham. For i Salme 91 så står det at den, det første verset, så står det, den som sitter i den høyestes ly. Så hvis du har plassert deg der, og ikke roter rundt som en sånn hodeløse høns og finner på alt mulig annet, men faktisk stoler på at Gud er Gud. Ok. Begynner å få et lite bilde av, jeg regner med det, at dette vet du, dette kan du, men jeg har bare lyst til at vi skal minne hverandre på, jeg kjenner at jeg må minne meg selv på det. Vi kan gå til Esekiel. Jeg elsker Esekiel. Jeg synes Esekiel er bare så så sterkt. Det var bare det å finne Esekiel, det var noe helt annet. Plutselig så Esekiel blir borte igjen. Kan man skjønne det? Esekiel. Herligheten, kan du begripe hvordan man klarer å gjemme seg innimellom? Esekiel. Takk, Jesus. Du vet at Esekiel, han var jo prest. Og når han ble jo liksom fostret da, til at han skulle være. Kan du gripe? Jeg finner ikke Esekiel. Jeg tror han er så forskjellig. Ja. Ja, jeg vet det. Han er her. Han er etter klagestangen, etter all sutringen. Der er han. Kjære Gud. Esekiel, han var da prest. Og han hadde sin oppfatning av sin framtid. Han visste det at, han var jo da av presteett. Det var jo de som var utsatt, som på en måte er utvalgt til det, og hadde da CV-en sin i orden, og slektstavla og ettertavla og alt dette her. Og det var dette han skulle gjøre, fordi at dette var, han var opplært i dette. Han hadde alle sine, han var vant til det, at man gjorde jo da sin tjeneste i tempelet. Ikke sant? Vi hadde det og det og det for de offringene, og det og det og det for de offringene, så hadde vi de klærne for det, og så hadde vi da, vi skulle da ha så og så mange renselsesting for det, og så var det det for det. Alle disse tingene, jeg tenkte, alt dette må til for å kunne ha kontakt med Gud. Sant? Tempelet og tempelrutiner, og dette var hans liv, hans hverdag. Det var dette de var vant til, det var dette de var kjent, det var der du måtte gå når du skulle ha kontakt med den levende Gud. Så skjer det at Guds folk blir tatt i fangenskap, tempelet blir ødelagt, og de blir bortført til Babylon. Og der sitter han. På veien dit, så var det en ganske forferdelig marsj. Men det de gjorde med fangene, det var ganske grusomme ting. De gjorde sånn at, for eksempel, han ble jo da lemlesta, sånn at han ikke skulle kunne fungere og lage barn, hvis han bruker det ordet. Det jeg vil ikke fortelle deg hvor grusomt det foregikk.
Han ble også en eunuk. Han ble en som ikke hadde noe. Han hadde ikke prestekappa si lenger. Han hadde ikke kirka si, han hadde ikke menigheten sin, han hadde ikke engang manndommen sin, han hadde ikke familie, han hadde ingenting. Og han sa, hvordan skal jeg få kontakt med Gud nå? Vi vet jo det at Gud bor ikke i tempel laget med menneskehender, men han trodde det. Jeg må gå dit. Hvordan skal jeg få kontakt med Gud nå? Det er jo ikke mulig å få kontakt med Gud nå. For da er jeg jo strippet for absolutt alt. Det er jo til og med ødelagt. Og en prest som hadde bare det minste lille, om han hadde et lite kutt i øret, eller om han hadde noe feil på nesa, eller om han hadde fått skrubba seg på kne, så kunne han ikke gå inn og gjøre tjeneste. For at du skulle være lyteløs. Du hadde ikke lov til å ha noe feil eller mangler hvis du skulle være i presteskapet. Du hadde ikke det. Og nå var han jo da ødelagt, så han kunne jo ikke gå tilbake til prestetjenesten heller. Det var det eneste han visste om. Han hadde ikke noen muligheter. Så Ezekiel, han sitter der, og Ezekiel 1, så står det jo noe om disse tingene. Så mens han sitter der og blir tvinget til å se på tempel og de der avgudstyrkene og alt dette her som var der, så mens han sitter der, så får han et syn, han får en åpenbaring. Han får jo sjokk. Gud, er du her? Du skulle jo være i tempelet, du er jo, men kommer du hit? Altså det, vi kan jo se på det da, sånn at, så han bare sier liksom det at han var blant de bortført ved elven Kebar, og himmelen åpnet seg, og jeg så syner fra Gud, dette var da vers 1. Og så forklarer han da på den femte dagen i måneden, på femte året etter kong Jojakim var blitt bortført, da kom Herrens ord til presten Ezekiel, Busis sønn i Kaldernes land ved elven Kebar. Herrens hånd kom over ham der. Så da sitter han altså der ved bredden, og er strippet for alt, inkludert sin verdighet og sin renhet. Og så kommer det, så plutselig forklarer han hva han ser. Da begynner han å se guddommelige syner. Han begynner å se dette som har med vår Gud å gjøre. Vår Herre, vår Gud. Han sier, og jeg så og se, et stormberg kom fra nord, en stor sky med stadig flammende ild. En strålende glans omga den, og midt i ilden viste seg noe som så ut som blankt metall. Og midt i ilden viste seg noe som lignet fire livsvesener, og de så slik ut. Det hadde et menneskes skikkelse, så begynner han å forklare hvordan alle disse her så ut, og det er ganske så langt over min fatteevne. Og så står det fra vers 26. Og over veldingen som var over deres hodet, var det noe som så ut til å være av safirsten, og som lignet en trone. Og på det som lignet en trone, var det en skikkelse som et menneske å se til. Og fra det som syntes å være hoftene oppover, så jeg noe som lignet blankt metall, som ild å se til, med en ring av lys omkring, og fra det som syntes å være hoftene nedover, så jeg noe som lignet ild. Og den var omgitt av strålende glans, som syn av buende skyen på en regnværsdag. Slik var synet av glansen rundt omkring. Slik så Herrens herlighet ut, slik den viste seg for meg. Da jeg så det, falt jeg på mitt ansikt, og jeg hørte røsten av en som talte. Og så kommer da Guds tiltale. Denne Gud, som nå er beskrivet, han bor i deg. Hallo? Han bor i deg. Det er ikke sånn at når du sitter og folder dine hender og å, kjære Gud, månne måtte tro om du kanskje kunne være så snill og velsigne. Nei, denne Gud, hvor stor er din Gud? Han du snakker med, han du visker navnet til, hvor stor er han egentlig? Og jeg tror må Gud bli større for hjertet, sånn at vi vet hvem vi henvender oss til. Når vi går i forbønn, så er det ikke bare at vi mumler ord. Nei, det er han som hører. Det er han som kommer der i lønnkammeret. Det er han selv som hører og svarer. Det er han selv. Hvor stor er den Gud du og jeg snakker med, egentlig? Jeg tror Helligånd må åpne øynene våre så vi ser. Ezekiel, han bare koblet det til en adresse og
en måte på en måte å være bra nok fysisk og være god nok og ha riktig prestekapp og riktig ettertavle og alt det her. Nei, handler ikke om det. Det handler ikke om det. Vi handler om den Gud som møter oss der hvor vi er, når vi trenger det som mest, og som er villig til å åpenbare seg på det sterkeste. Den Gud som du finner, jeg kan også finne i kapittel 8. Fortsatt det, Ezekiel. Her forklarer han nøyaktig hvor det var henne, når det var henne, og da sitter han i huset sitt. Og så kommer Herrens hånd over ham, og så vers 2. Så sier han, å se. Nei, og jeg så å se. Det var noe som var som en ild å se til. Fra det som var å se hans hofter og nedover, var alt som ild. Og fra hans hofter og oppover var det som en glans å se til. Som skinnet av blankt metall. Han rakte ut noe som lignet en hånd, og tok meg med en lokk av håret på hodet mitt, og ånden løftet meg opp mellom jorden og himmelen, og førte meg i syner fra Gud til Jerusalem, til inngangen av den indre forgårdens port, og så videre, og så videre. Denne Gud er det jeg tror på. Denne Gud er det du tror på. Det er ikke bare søte, snille, milde Jesus, på en måte, som vi bare kan ta fram og legge vekk som det passer oss. Denne Gud insisterer. Be til meg, og jeg vil svare deg. Jeg vil svare deg. Denne Gud er det jeg ønsker å følge. Denne Jesus er det jeg ønsker å presentere for en verden som mangler håp. Denne Gud, ikke bare et feil gudsbilde, en feil tanke av en eller annen sånn med langt hår og skjegg eller et eller annet sånt. Denne Gud som svarer, han som har øyne som ildsluer, som det står om i åpenbaringen. Han som ut av hans munn så går et sverd, tveget sverd. Denne Jesus, denne Gud, denne er det jeg følger. Han er det jeg tjener. Han har sagt, han har stilt seg foran seg, følg meg. Han er verdt å følge. Han er verdt å følge. Og han er den som er mektig til å gjøre alle ting nye. Bare for en sånn liten sånn fun fact i forhold til dette med, jeg snakket så vidt om Jericho. Arkeologen har jo funnet at når murene falt, så var det trykk ovenifra. Det var ikke at, oi, nei. Der er det et par steiner, liksom. Ups. Disse murene var så tjukke. Det er sikkert noen av dere som husker hvor tjukke de er. Men så det var boliger i dem. Folk kunne bo i muren. Det var ikke noe, liksom, det var ikke liksom bare en sånn, sånn som du lager når du liksom lager sånn der på stranda, ikke sant? La oss lage en borg med et eller annet, og så, ups, så kom vannet, og så velmer det. Nei, det er ikke noe. Dette her var så massive murer. Og de var kjempehøye, det var helt ugjennomtrengelig i det hele tatt. Men så har de arkeologene funnet at det ser ut til at det kommer til trykk ovante og ned, fordi at alt av steinen ligger utover. Så for trykk som kom ovante og ned, så var det alt, og det var hele muren, så de bare kunne gå rett inn over. En sånn Gud har vi. Ja, du skjønner at ja, det er så vanskelig, og det er så trangt her, og det er så ofte er så hardt her, og det er så tomvint her. Hvor stor er din Gud? Ja, nei, det går ikke an disse menneskene, altså, det kommer aldri til å bli frelst, og nei, uffa meg, det er så fælt. Hvor stor er din Gud? Hvor stor er min Gud? Ingenting er umulig. Ingenting. Absolutt ingenting. Hvis man får et rett gudsbilde av hvem er egentlig vår Gud. Salme 104 så står det at han hyller seg lys som en kappe og spenner himmelen ut som et telt. Jeg tror ikke det er mulig for oss i vår menneskelige måte å tenke på og greie å fange opp egentlig hvor stor Gud er. Jesus han sier at vi skal komme og ta bolig i ham, altså i et menneske,
i hver enkelt. Gud velger selv å ta bolig i oss. Hvorfor det? Hvorfor det? Han trenger jo ikke det. Han kan jo bare være skistøtt og vindstøtt og styre hånd. Han kan jo gjøre det. Det er mye enklere. Det må jo være mye enklere for han det. For at det å flytte inn i oss, da får vi gjort noe. Ikke noe. Det er liksom niksen av da. Det er sånn jeg har sånn menneske frykt, skjønner du. Og jeg skal ikke gjøre noe av det, for det er ganske voldsomt. Men hvor stor Gud har du? Hæ? Ja, men jeg tør ikke å snakke med det mennesket der, for tenk om de ikke liker måten jeg snakker med dem på. Hvor stor Gud? Jeg vil se hvor fælt det har blitt nå med det, og med det, og med det, og med det. Hvor stor er den Gud? Vi må gjøre som de som har gått foran, tror jeg. Og lære av de som har gått foran. Altså, og gi akt på de som har gått foran, og lære av dem. Hva var det de gjorde? Sant? Vi må gå tilbake til hva var det de gjorde. Hvor de bekjente hvor stor Gud er. Hvor stor Gud er. Også i Nytt Testamentet, apostlenes gjerninger, hvor de hele tiden bekjenner den Gud, den Gud, den Gud. De minner hverandre på hvor stor Gud er. De minner hverandre på hvem de har med å gjøre. Han som gjorde så at når de satt i fengsel, så ristet det oss alle fengselsdørene og gikk opp, og alle folk kunne bare gå rett ut. Den Gud som vekte mennesker opp fra de døde. Den Gud som lot de lamme få lov å gå, som åpnet de blinde øynene. Den Gud, den samme Gud. Er det en Gud vi tror på? Alt for ofte så hører jeg at folk bekjenner en stor djevel og en liten Gud. Og jeg kjenner det provoserer meg. Det provoserer meg. Jeg ser, vi kan stoppe her i Salme 42. Jeg føler nesten som at jeg banker dere, men det er ikke meningen, altså. Ja, jeg trenger i hvert fall. Jeg trenger det, altså, på en måte bevisstgjøring her. I Salme 42 så står det til sangmesteren, en læresalme av Kores barn, som en hjort skriker etter rennende bekker. Slik skriker min sjel etter deg, Gud. Min sjel tørster etter Gud, etter den levende Gud. Når skal jeg komme og tre frem for Guds åsyn? Mine tårer er min mat dag og natt, fordi man hele dagen sier til meg, hvor er din Gud? Og jeg kjenner på dette her, at det er noe i meg som skriker og roper etter den Gud som svarer med ild, den Gud som svarer, den Gud som gir gjensvar når vi som hans folk skriker som hjorten skriker etter rennende bekker, det å få det til gjensvaret. Hvor er du, Gud? Når skal jeg komme og tre fram for deg? Når skal det være så at folk ser at vi er tjenere en Gud som er høyere enn noe annen Gud? Det er ingen andre Gud. Det er ingen over, det er ingen ved siden av. Min sjel, jeg kjenner hvordan jeg tørster etter at ikke bare jeg, men at Guds folk skal tørste etter å bli kjent med den levende Gud. Han lever. Han har ikke forandret seg. Dette roper, dette skriker på innsiden, denne dype lengselen. Du vet hvordan han gjort. Han skriker. Altså til og med om han står til halsen i møkkete vann, så skriker han etter rent vann. Han er ikke villig til å bøye seg ned og drikke av det skittende vannet i det hele tatt. Han roper etter det reine, hellige, det som Gud har, det som er det han er skapt for. Han er ikke villig til å ta imot sølevann. Han vil ha dette vannet. Og det er en hjort som skriker på den måten. Han skriker ikke fordi han har vondt. Han skriker fordi han lengter ham og skal høre dette gjensvaret. Fordi at han hører han skriker, og så lytter han etter dette ekkoet, etter dette vannet. Og så går han etter lyden, for han vil ha gjensvar. Og Gud er den som gir gjensvar. Gud er den, når vi roper etter ham. Ikke noe
dårlige etterligninger. Ikke noe merkelige Jesusfigurer som står der i et eller annet flagrende greier. Jeg vil ha den ekte vare. Jeg vil ha han som jeg leser om i Bibelen. Han er det jeg tror på. Han er det jeg går, som jeg snakker med. Han er det jeg holder i handa når jeg står der innenfor en umulig situasjon. Og så er han, jeg tenker, jeg vet ikke hvordan jeg skal klare å bli mer kjent med han, men jeg skriker etter det. Jeg kjenner det er noe i meg som lengter etter dybdene. Dyp kaller på dyp, står det i samme salme. Dyp kaller på dyp, disse dybdene, vet du hvem Gud virkelig er? Harst er ikke vanskelig for vår Gud. Det er ikke vanskelig for han å vinne alle hjertene her. Han kan bare puste. Han kan bare si et lite pip, og så puff, så ligger alle sammen flate for hans nerve. Det er jo ingenting som skulle være umulig for han. Det vil ikke være, det er en sånn hard stab. Har du hørt sånn fjas? Slutt å bekjenne ting som ikke er på linje med skriften. For Gud er dette mulig. Det er sånn som mange ganger jeg tenker liksom sånn, eller familiemedlemmer eller mine, og tenker, det er jo så umulig, det er jo så umulig. Jeg mener til å si, altså, jeg må jo. Det er ikke umulig for vår Gud, denne Gud. Så jeg kjenner personlig at jeg må bevisstgjøre meg til stadighet og justere meg inn på kursen. Hvem er det du tror på? Hvem er det du egentlig følger? Hvem er det som er Herre? Hvem er det som jeg har gitt livet mitt til? Så jeg gjør det lett for deg å si som forkynner. Nei, vet du hva? Når du sa ja til å følge ham, så ja, det er deg også. Du legger av ditt eget for å følge ham. Den dagen du gikk i dåpens grav, så begravde du det gamle livet. Du har rett til å tro, men du kan slippe på dine rettigheter som et vanlig menneske. For å følge ham. Du kan ikke ombestemme deg på andre siden av elva, vet du. Går ikke. Du har sagt ditt ja, og han holder deg ansvarlig. Den Gud som vi får lov til å bære. Ja, vi er som et esel som bærer Jesus, ja. Men vi er med. Og vi er det. Og vi må faktisk tro at når han har sagt ting i sitt ord, så er ikke han en Gud som kan ljuge. Han har presentert seg igjen og igjen og igjen og igjen. Han presenterer seg så tydelig som denne, som har hele universet i sin hånd. Med det minste lille pust, så endrer alt seg. Og da tør jeg å be med stor frimodighet. Da tør jeg å være litt grann og si dette. Ok? Ok? Kreftceller? Jeg kan ikke, men han, min Gud, han, han er i meg, og han har sagt at jeg kan få lov til å utføre det han sier at jeg kan. Altså, jeg kan gå imot enhver omstendighet, enhver, og det kan du, og jeg snakker jo for meg selv, men det betyr ikke det at dette ikke tilhører deg. Ikke legg Guds nærvære til at jeg må være akkurat der, jeg må ha akkurat den sangen, og akkurat da, for da følte jeg at når jeg stod på tåspissene, og jeg kjente akkurat at den brusen, da kan Gud røre med meg. Ja, men skjønner, jeg klarer ikke å komme liksom i stemning, skjønner du, for at det er så mye. Hvor stor Gud har du? Hvor stor Gud har du? Den Gud som går gjennom stengte dører. Vi satt for stengte dører, sant? Jesus plutselig så bare var han der, midt i rommet. Ingenting er noe mulig for ham. Ingen sperrer, ingen. Liksom så folk har blitt forherdet og de har så harde hjerter. Ingenting er noe mulig for min Gud. Ingenting er umulig. Det er ikke snakk om, uansett hva du prøver å kaste opp i lufta, ingenting er umulig. Og Jesus prøvde å undervise om det, men de klarte ikke å skjønne. Jeg tror fortsatt ikke vi skjønner.
Men i møte med hva som helst. Ja, vi hadde jo her, vi ba før i dag, så ba vi i forhold til dette her med at vi mistenkte om at det var noen som hadde kastet en forbannelse, så er vel det man bruker på mitt språk, over et menneske. Altså, så skummelt. Nei, det er ikke skummelt. Min Gud. Min Gud har seiret over alt det. Vår Gud har seiret over alt det. Han vi tror på, han er mektig til å etterjage med sin godhet og sin miskunnhet og sin nåde, og til å gjøre alle ting nye. Vår Gud er den som har seiret. Og den seieren er ikke avlyst. Og jeg tror det at når Guds folk igjen ydmyker seg og ber, jeg kan godt sitere flesten, men vi bare siterer ord. Det hjelper ikke å sitere. Du kan sitere en bok, sier du tror på. Sier du, denne Gud som delte Rødehavet, denne Gud som har gjort alle ting vi kan se og ta på. Han bor i oss. Det er ikke noe problem for ham å svare når vi ber. Men han svarer i timing, ja. For han har stålkontroll. Ingenting går forbi ham. Han er noe som er selv. Hele tanken min med det jeg deler er egentlig bare å stille dette spørsmålet. Jeg vet ikke om du har tenkt å stille det til deg selv, men jeg stiller meg selv et spørsmål. Hvor stor er din Gud, Sofie? Hvor stor er han? Er han verdt at jeg reiser som jeg gjør? Yes. Er han verdt at jeg bruker så mye tid på ham? Yes. Er han verdt at jeg løfter opp mennesker i bønn hele veien? Er han verdt det? Yes. Er han i fullt ut i stand til å svare? Yes. Jeg har opplevd hvordan han har berørt meg fysisk så kraftig at jeg ikke har hatt mulighet til å bevege meg. Kroppen har bare vært så overgitt til hans berøring. Hvor du ikke makter egentlig, eller du ønsker ikke heller. Du har bare fått en bitteliten berøring av han, og du kjenner at han bare kortslutter absolutt alt av det man tenker av begrensninger. Jeg ser ikke jeg fikk lov å se. Midt i en situasjon hvor det egentlig var mulig å se. Så åpenbarte Gud seg og viste hvem han virkelig er. Må Gud virkelig salve våre øyne og våre ører og vårt tanke og vårt sinn, sånn at vi faktisk ser ham sånn som han er. Per dags dato. Sånn som han er. Ikke en liten forsiktig Jesus. Du har sett Jesus, hvordan han så han ut? Ja. Ser det sånn som han har beskrivet i Bibelen. Den Gud. Har du det bra? Har du begynt å tenke over hvor stor Gud du har? Jeg kjenner at det griper meg, jeg kjenner at det tar tak i meg, jeg kjenner at det utfordrer meg. Og vi liker ikke det. Jo, på en måte ja. Men igjen, når du står overfor et eller annet, så husk på at dette spørsmålet kommer. Hvor stor er din Gud? Og så tenker jeg, han har gjort det og det og det. Han er så stor, ja, men da er vi på seierslaget. Da er vi klare. Yes. Vi kommer ikke i vårt eget navn, vi kommer i hans navn. Og det som jeg har nevnt fra før, vi har bæret til akkuset. Vi har fått lov til å bære hans nærvær ut til de menneskene som faktisk trenger. Men hvis vi ikke vet hvem han er, hvem er det vi presenterer for folk da? Hvem er det?
er det vi egentlig presenterer? Vi har lyst til å møte min Jesus. Du skjønner, han er ganske grei egentlig. Han dukker opp på julaften, sånn cirka. Han er veldig blei. Han er ikke så veldig nøyre om du bør liksom. Du kan bare gjøre akkurat hva du vil. Du kan leve sånn som du vil. Ikke så faen det. Min Gud, vet du, han er så still og god og grei. Og venn, min beste venn. Og, vil du, har du lyst til å møte min Jesus? Den trenger ikke å omvende deg eller å leve heller. Skjønner, nei, det er ikke så viktig. Han er jo bare så koselig. Og så kommer folk som skjønner hvilken verden var dette for noe. Nei, han vil ikke ha. Men når du begynner å presentere denne, denne levende Jesus, så vekker du. Hva? Hva sa du? Er det sånn han er? Ja. Da våkner de. Vi gidder ikke å tulle med en eller annen Jesus-figur, som vi har en eller annen illusjon på. Men den Gud. Så hvor stor Gud har du, og er du villig til å fortelle om ham? Mm-hmm. Yes. Da er det tomt. Amen. Jeg tror veldig mye av det vi holder på med på tiden, det er rett og slett bare å minne hverandre på. Og jeg tror det er viktig at vi minner hverandre på. Hva sier ordet? Hva sier skriften? Hva sier det? Hvem er det hvem er det vi har gitt livet vårt til? Hvem er det? Jeg synes det var så utrolig herlig her i begynnelsen dette med deg, Marit, at du bare delte dette med at jeg går tilbake til da jeg faktisk trodde og brukte og praktiserte denne troen. Jeg synes det var en så, for det som er hjemme, dere så jo ikke det her, men det har virkelig gått glipp av, men det skulle vært her, skjønner du, her sammen med oss. Men dette med faktisk å gå tilbake til det, vet du, at ja, det talte ord, og tro, jeg trodde, derfor talte jeg. Og når folk snakker i dag, så tror jeg heller de burde ta seg en tur sammen med den gjengen som gikk rundt Jericho som hører og tister. Inntil de får beskjed om å tale, og tale Guds ord i stedet. Ja, fordi hjertet er fullt av, taler munnen. Og da er det mye rart, altså. Her er det mye herre områder. Jesus, takk herre at du har gitt oss deg selv med alt det innebærer. Men du har også gitt oss din hellige ånd som skal åpenbare enda mer hvem du er. Og jeg ber herre om at Kristi ånd må åpenbare hvor stor du er. Jeg ber om at du hellige ånd må fjerne alle filtre og alle ting som har med vantro og tvil og alle disse tingene. Jeg ber om at du må ta vekk alle disse sløra som er foran øynene våre, så vi virkelig kan få se klart og tydelig hvem du er, hvem du er, Gud. At vi får lov å se deg så som du virkelig er. Og jeg vet det er en veldig stor bønn, fordi at det står noe om hvordan folk reagerte når de faktisk så deg. Det har falt det på sitt ansikt. Kraftløse. Jeg synes jeg ber om at vi må få lov til å bare få nok glimt, til at vi får justert sinnet vårt til å faktisk tro deg når du snakker, og tro deg på ditt ord, og tro at alle ting er mulig. Takk herre, du er trofast, og du er rettferdig, og du er hellig. Amen. Amen. Så når vi går over i denne såkalt ettermøte-biten, så jeg tenker jo alltid liksom dette her med at ja, vi er åpne for forbønn, og det er vi alltid. Vi er alltid, vi må alltid ha tid til det. Men det skal ikke være noe som på en måte hauses opp og pushes opp, at dette må vi også, for sånn gjør vi alltid, og altså, det er det vi kan, og vi venter til ettermøte, og så skjer det. Jeg tenker, du skal ikke, men hvis du tenkte at jeg må ha forbønn, så er det mulighet for det, men jeg har ikke lyst til å på en måte
Sånn som ofte kan gjøre pisker opp en stemning, ikke sant? Og han kom til forbønn og alt dette greiene, og vi elsker det, og vi nyter, og det er skikkelig godt. Men jeg tror på en måte at akkurat det budskapet som har kommet nå, det trenger å synke i oss. Sant? Denne erkjennelsen av hvem vi tror på. Og at Helligånden må minne oss på ikke bare de tinga jeg nevnte nå, men også de tinga som han ønsker å minne deg på. Den gangen han hjalp deg med det, den gangen han svarte deg på det, den gangen han løste deg fra det, den gangen som du så at det som var umulig ble. Altså alle disse tingene Helligånden skal minne oss på. Hvor stor Gud er. Så jeg kommer til å slå av denne streamen, da. Og du som er hjemme, du får be for deg selv. Vi er her, og vi skal bare være sammen. Men jeg tror det er veldig viktig at om det så bare er én her som virkelig har fått tak i akkurat det som jeg føler Guds ånd presser på og trykker på, er det at Gud ønsker å presentere seg som noe større enn det du har våget å tro på. Fordi han er større og større. Og så, som sagt, det er åpent for forbønn, men da får dere legge på taket og se om dere har lyst til å kalle dere fram og styre årene. Jeg synes dette skal synke i bevisstheten, i samtalen og i alt. Så vi skal bare være sammen her og la Gud gjøre det han ønsker å gjøre. Når vi har blikket festet på ham sånn som han virkelig er. Så da skrur jeg av for de som er hjemme, og så er vi sammen og tenker og snakker litt om egentlig hvor stor han er. Amen.